Ogndal skole stod ny i 2014. Den har 370 elever, og skoledelen er 6700 kvadrat. Løsningen her er at vi har en biobasert varmesentral som forsyner Ogndal skole, Byneset helse- og velferdssenter og et borettslag like i nærheten her. Vi fikk store kommunale bygg som lå ganske tett på hverandre, og det gjorde det mulig å bygge en biobasert varmesentral med et nærvarmeanlegg og få til lønnsomhet i det. Vi la vekt på at vi skulle bruke fornybar energi, og at det skulle være robuste og driftssikre anlegg. Og samtidig skulle det være konkurransedyktig pris i forhold til andre varmetekniske løsninger. Løsningen her er at vi har en pellesfyrt varmekjel, og varmen distribueres via nedgravde fjernvarmerør mellom byggene. Fordelen med abonnement er at NorEnergi eier og drifter anlegget. Vi slipper å bygge opp egen driftskompetanse på bioenergisentraler, og vi kjøper varmeenergien som vanlig fjernvarme. Vi slipper også de store investeringskostnadene med anlegget.